Selve historien i denne filmen er sann. Den bygger på rapporter til helsemyndigheten. Men stedet og personene er ikke de samme. Det gjør alltid heller ikke noe, for slikt kunne dessverre hende hvor som helst. Helt ok. Ikke spor av tuberkulose her. Ja, prøven ser fin ut. Stikk inn om kontoret, så skal vi se litt nærmere på den. Hun var sunnheten selv for bare et år siden. Og nå, operasjon, eneste redning. Søster, gjør i stand en BCG-sprøyte, hvis ni. Stikke meg med den, med levende basiller. Ja, men de er helt ufarlige. Og dette stikket, det er ikke verre enn et myggestikk. Vi vil bare gjøre dem immun. Øke motstandskraften deres mot tuberkulosen. De vil ikke. De skjønner ikke hva vaksinasjon mot tuberkulose skal være godt for. Men hør nå her, unge mann. Jeg skal fortelle dem en historie. For noen år siden var jeg lege på et idyllisk lite sted. La oss kalle det Eikvåg. Hver morgen jeg gikk for å se til pasientene mine, møtte jeg glade og vennlige mennesker. Pasienter. Det var sjelden noe alvorlig. Jeg likte meg der, både sted og folkene. Miljøet var trivelig, menneskene hyggelige og hjelpsomme, slik de ofte er på småsteder. Fremfor alt var de arbeidsomme og driftige. Veldig småsladder var ikke til å unngå. Men stort sett var folkene sunne tvers igjennom. Her var jeg distriktslege, bedriftslege, idrettslege. Det var velsignet fredelig. Ja, bortsett fra hornorkestret da. Skolelege var jeg også. Skolen var ganske ny og moderne, og helseforholdene stort sett bedre enn vanlig. Så en vår var idyllen brutt. På bare noen få uker kom det flere tilfeller av tuberkuløs sykdom. Febritt, knutrosen, senere noen alvorlige tilfeller. Jeg undersøkte ungene på folkeskolen og oppdaget at nesten halvparten av dem var smittet. Jeg måtte sende hjem 16 stykker med en gang. Det var en sørgelig historie. Vi var midt oppi en tuberkuloseepidemi. Nå gjaldt det å finne hvem smitten kom fra. Jeg så på stedet med helt andre øyne. I de årene jeg hadde vært der hadde jeg nesten ikke sett tuberkulose, og i min enfoldighet hadde jeg gått rundt og trodde at vi hadde fått bukt med sykdommen. Jeg innkalte familiene til de nysmittede, omslagene som vi kaller dem. Gjorde tuberkulinprøve, og to dager etter kontrollerte jeg dem. Mange var blitt positive. De ble sendt til diagnosestasjonen. Her gransket legen lungene til hver enkelt gjennomlysningsapparat og tok blodprøver. Han fant nok noen syke, men de var nysmittet. Noen smittekilder fant han ikke. På større steder, for ikke å snakke med byene, er det vanligvis så mange smittekilder at så godt som alle før eller senere blir smittet. I Eikvåg var svært få smittet tidligere. På fabrikken var det særlig alvorlig.
Svært mange av arbeiderne var unggutter og yngre folk, ikke smittet før. I voksen alder er smitten ofte farligere enn hos skolebarn. 4 måneder tidligere hadde 7 av 10 vært negative, usmittet. Knapt halvparten var vaksinert. Hva tror de resultatet ble? Blant de positive var stillingen god. De fleste hadde gjennomgått første smitte for år tilbake og var blitt immune. Men det var fantastisk å se forskjellen på de vaksinerte og de negative, og de som ikke hadde brydd seg om vaksinasjonen. Første året ble 17 av 76 syke. Året etter nye 6. Og det tredje året 2. Av 70 BCG-vaksinerte ble bare 2 syke det første året. Og 1 det andre. Jeg var lykkelig over resultatet på middelskolen. Tidligere hadde jeg vaksinert alle med negativ tuberkulinreaksjon. Vaksinen hadde vært enda effektivere enn jeg hadde våget håpe. Og 100 elever fant jeg bare 1 tilfelle, og det er ikke særlig alvorlig. Jeg lette og lette etter holdepunkter som kunne hjelpe meg på sporet. Kartla alle tilfellene for å se om de fordelte seg på en slik måte at en kunne tenke seg noen felles smittekilde. Men overalt dukket det opp nye tilfeller. De spredte seg over hele stedet, og omegn. Det var nærmest ubegripelig. De forstår sikkert at jeg hadde slitsomme dager. Jeg skulle ikke bare behandle det syke, men begrense epidemien. Fremfor alt oppspore smittekilden. Den måtte jo være der, et eller annet sted. Men hvor? Det var spørsmålet. Busstasjon. Mange mennesker. Overfylte busser. Der kunne folk rett bli smittet. Jeg gikk litt ned. Bussjåføren passet ikke så dårlig. Han kjørte jo både rutebussen og skolebussen. Både barn og voksne. Jo, han kunne det også være. Besøker ganske mange i løpet av en dag. Ostet gjorde han også. Barbersalong. Også et sted hvor mange møtes. Det kunne jo like godt være barberet. Men hvorfor ikke serveringsdamen? Jeg sendte til diagnosestasjonen alle dem som kunne tenkes å spre smitten til mange. Men der fant jeg ingenting. Det jeg ikke riktig kunne skjønne var hvordan både skolebarna, arbeiderne og alle de andre kunne bli smittet på så kort tid hvis det bare var én smittekilde. Det var kanskje flere. Jeg egentlig kunne være hvem som helst. Jeg mistenkte alle. Men jeg kunne jo ikke sende alle den lange veien til diagnosestasjonen. Vi måtte ha hjelp. Og så ba jeg helsedirektoratet sende et skjermbildelag som kunne undersøke hver eneste en. Det gikk fort. Vi kom i hurtigruten, og i løpet av en formiddag gjorde vi gymnastikksalen klar til undersøkelsene. Det manglet ikke på hjelpende hender. Helselagene gjorde en utmerket innsats. Medlemmene hang i fra tidlig om morgen til sent på kveld. Alle var interessert i å finne de syke, og først og fremst smittekilden. Fremmøtet kunne vanskelig ha vært bedre. Vi finkjemmet hele distriktet. For å undersøke hvem som var negative og positive, gjorde vi først tuberkulinprøve. 2 dager etter kontrollerte vi dem. De fleste kom tilbake med arme hvor de små rispene vi hadde gjort viste at de var smittet. De negative ble vaksinert. Nå var de ivrige alle sammen. Men svært mange var jo alt blitt positive, og dem hjelper ikke å vaksinere. Alle ble røntgenfotografert i skjermbildeapparatet. Fine saker. Med disse apparatene hadde de fått et nytt og effektivt kampmiddel. Det gikk nesten på løpende bånd, 400 om dagen.
Vi oppdaget stadig sykdomstilfeller som viste tegn på ny smitte. En kveld vi satt og fyret røntgenbilder, ringte min kollega i nabodistriktet. Nå hadde det brutt ut en epidemi i hans distrikt også. To slike epidemier, så kort etter hverandre. Kunne de ha en felles årsak? Tivoliet. Det var noen tegninger skolebarna hadde gjort som satte meg på sporet. Jeg gjestet først Eikvåg, derfra reiste det til nabodistriktet. Jeg hadde ikke tenkt på at smittekilden kunne ha reist sin vei. Og Tivoli-folkene hadde helt glemt. De var her noen uker og reiste like før epidemien begynte. Tiden kunne passe både her og i nabodistriktet. Klart de måtte undersøkes. Men hvor var de? De var reist videre, hadde besøkt mange forskjellige steder og var langt nord i landet da vi omsider fikk sporet dem opp. Jeg fikk helserådet på stedet til å røntgenundersøke alle sammen. Til å begynne med så det ut som vi hadde bommet. Men så var det han. Bildet var ikke til å ta feil. Sikkert vært smittsom i adskillig tid. Undersøkelsen av spyttet ga det samme svar. Hvor mange mennesker denne intetanende lederen av skytebanen klarte å smitte er ikke godt å si. Men i den tiden han var i mitt distrikt regnet jeg ut at det ble minst to per dag. Det blir 600-700 i året det. Men det er ikke nok. En ungardist var nettopp hjemme på permisjon mens Tivoli var her. Og så noen måneder etter ble han gående småforkjølt, hostet iblant. Men hverken han eller de andre reagerte på det før nesten hele avdelingen hans var smittet. Det ble mange syke der også, og smitten gikk videre. Hva denne uheldige Tivoli-arbeideren, uten å ane det voldt av sorg og lidelser, i tap av menneskelykke, finnes det ingen måler for. Det han koster stat og kommune i utgifter for alle sine offre, det går opp i 100 000. Det han kostet i arbeidsuførhet, i tapt produksjon, går sikkert opp i millioner. Det han kostet i tap av menneskeliv kan aldri erstattes. Ingen som har gått langs de lange sengeradene med tuberkuløse, mange av dem merket for et langt sykeleie, andre for døden, vil noensinne glemme det. Vet jeg at hvert år blir meldt om 10 000 nye tilfeller av tuberkulose. 4 000 av dem er smitteførende, 2 000 dør. Kampen mot tuberkulosen har vært ført på mange frontavsnitt. Krafttak på krafttak er tatt. I den siste mannsalderen har vi greid å redusere tuberkulosedødeligheten til en tredjedel. Det viktigste midlet i det forebyggende tuberkulosearbeidet har vært å få hevet levestandarden. Særlig har vi lagt vekt på å bedre kostholdet for barna og ungdommen. Tuberkulosen skiller seg jo fra de fleste andre sykdommer ved at den i første rekke rammer de unge. Ja, vi kan si at ungdommene når de skal begynne sitt voksne liv særlig er i faresonen. Familien og samfunnet har lagt ned store verdier i utdannelsen deres. Nå trenger familien og samfunnet dem. Forholdene på arbeidsplassen har gjennomgått store forandringer. De er på mange måter blitt myket opp, blitt sunnere og triveligere. Alt dette har vært viktige ledd i arbeidet for å skape et sunt og mer motstandsdyktig folk. Men ennå er det langt fram. Det finnes tusener av kjente og ukjente smittekilder som tivoliarbeideren. Ja, så mange at alle før eller siden må regne med å bli smittet. Det kan vi ikke hindre. Ved vaksinasjonen kan vi derimot hindre at de blir syke. Av 10 000 tuberkuløse kunne 8 000 til 9 000 unngått sykdommen ved vaksinasjon i rett tid. Men var ikke de negative? Det var jo ikke verre enn et myggesikte.
Millioner av mennesker i dag BCG-vaksinert. Vi vet at det ikke bare et helt ufarlig, men det mest effektive middel mot tuberkulosen. BCG-vaksinasjonen gir oss veldige perspektiver. Med BCG-vaksinen vil vi kunne utrydde tuberkulosen som folkesykdom i vårt land. Ja, om bare 20 år vil vi med forbauselse se tilbake på en tid da en hadde råd til å offre så mange unge, produktive menneskers liv.